Kjære alle Stenbråten-familier. Gratulerer med dagen. I dag feirer vi 17. mai, og jeg har tatt på meg 17. mai-sløyfa som min mormor kjøpte rett etter krigen. Den minner meg om at det er grunn til å være takknemlig for 75 år med fred og utvikling av velferd i Norge og i store deler av verden. Vi har nettopp lagt bak oss en svært spesiell tid. Skolen har vært stengt på grunn av koronasituasjonen, og alle elever har hatt hjemmeskole i mange uker. Det har vært en merkelig tid, men også en lærerik tid. Flere av oss har oppdaget gleden ved å kjenne en venn, gleden ved familiemedlemmer og det å kunne gå på skole. Det som var normalt før landet stengte ned, ble plutselig helt utilgjengelig for alle. En tur på butikken ble vanskelig, fotballtrening, dans og korpsaktiviteter ble forbudt. Det vi trodde vi hadde, ble plutselig ikke tilgjengelig lenger. Når vi feirer nasjonaldagen, snakker vi ofte om hva Norge er, og hvordan Norge har blitt det landet vi kjenner i dag. Denne talen handler om å forstå den tida vi lever i, for å bevare og videreutvikle den verden vi lever i, og å skape et bærekraftig samfunn. Den norske forfatteren Per Arne Dahl sa for noen uker siden, «I koronaens tid spør journalistene, når skal vi komme tilbake til det normale?» Men så spør Per Arne Dahl, «Vil vi tilbake til det normale? Eller skal vi heller komme fram til noe som er mer normalt?» Til en tid med mer takknemlighet, litt mer ydmykhet, litt mindre grådighet og litt mer omtanke for andre enn oss selv. Elever, foresatte og ansatte her på Stenbråten samles om fire verdier. Vi ønsker å være støttende, inkluderende, rause og modige. Ved gjenåpningen av skolen erfarer jeg at disse verdiene har kommet tydeligere fram hos alle. Og jeg er stolt observatør til mer omsorg mellom medmennesker i skolegården og i undervisningslokalene. Jeg ser litt mer takknemlighet og mye mindre grådighet. Jeg ser større forståelse av at de valgene den enkelte tar, får konsekvenser for andre. Det gir meg et kraftfullt signal om at vi er på god vei mot målet om å skape livsmestring for hver og en av oss, samtidig som vi videreutvikler et bærekraftig samfunn. Det er ikke alltid at voksne mennesker klarer å være støttende, inkluderende, rause og modige. Når disse verdiene brytes, og menneskeverdet ikke respekteres, blir det ufred i hjemmene, i landene og noen ganger mellom land. Dere elever er voksne om noen få år. De verdiene du velger å leve etter, danner grunnlaget for hvordan det blir å leve i Norge og i verden i årene som ligger foran oss. Da jeg var skoleelev i Sarpsborg på 1970-tallet, var jeg alltid litt redd for krig. Avisene skremte oss stadig med rykter om krig. Sannheten er jo at det aldri har vært så mange som har levd i fred med hverandre. En av årsakene til at stadig flere land lærer å skape fred, er at de forstår at mennesker har samme verdi. Landene samarbeider om dette gjennom FN for å få dette til, og har gjort det i 75 år. Ved å sette andres behov foran sine egne, både i hjemmene, på skolen, på arbeidsplassene, i landet vårt og i verden, blir det fred overalt. Vi feirer nasjonaldagen og er takknemlige for freden. Vi reflekterer over hva Norge er og hvordan Norge har blitt det landet vi kjenner i dag. I diktet «Til ungdommen» skriver Nordahl Grieg, «Her er ditt sverd, troen på livet vårt, menneskets sverd». Til ungdommen skriver han, «Gå inn i din tid». La oss forstå den tiden vi lever i, slik at vi kan bevare og videreutvikle landet vårt, mens vi er på vakt. Stenbråten-plakaten, som vi utviklet sammen i 2018 og som henger bak meg på veggen, sier blant annet, «Vi kommuniserer på en god måte. Vi framsnakker hverandre, og vi tilgir hverandre». Så la oss bevare og videreutvikle landet vårt ved å framsnakke det som fungerer i landet vårt, det som er godt, og de som gjør godt, slik at flere får øye på og blir takknemlige for hvor godt det er å høre til i Norge.
Og hva vet jeg, kanskje er det nettopp du som er landets fremtidige statsminister, eller fredskaper, som bidrar til at Mortensrud og Oslo og Norge og verden ikke bare kommer tilbake til det som var før koronatiden, men fram til noe som er mer normalt. En tid hvor det å være støttende, inkluderende, rause og modige kan fortsette å prege oss. Gratulerer med dagen!